Ok, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, Litt av Norvind. Og i dag, folkens, er tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake på Minecraft-serveren, og vi skal spille Speed Builder sammen med Jottersen. Hello! Hallo, kompis! Hæ, hva sa du? Fra den andre siden, hello, andre siden. Eller som ja. Vi sier, halva fra andre siden. Ja, ok, skal vi se. Vi skal bare ta og joine en Speedbrus ham en eneste gang. Litt usikker på, det sto noen maps og noen slag, men jeg er ikke så veldig kjent med det. Der er du, ja, herlig. Så starter vi nok... Følg med, jeg er på siden, jeg ja, stikker ikke av. Så starter vi om 10 sekunder her nå, så er det bare... Ja, senskrekk. Jeg er bare supergrad på å spille med Speedbrus, det er lenge siden nå. Har du egentlig spilt det, du? Nei, egentlig ikke, så det her er egentlig... Håper jeg min første runde. Og det er det? Ok. Så ja. Basically, det du skal gjøre, det er at du får opp et bygg her, rett foran deg, og så skal du prøve å gjenskape det. Jeg vet ikke om du har hørt om replika, men det er i alle fall noe lignende der. Ok. Ok, take off, ja. Ok. Dette kommer jeg jo til ikke til å huske. Nei, ikke heller. Dette kan bli spennende. Dette kommer jo ikke jeg til å huske, da. Dette kan bli veldig spennende. Ok, vi prøver i alle fall det beste. Ja, jeg prøver i alle fall. Ja, altså. Shit, ok. Det var noe bein her og litt bein her. Ja, det var noe sånn... Det var noe sånn bein der og her. Skal vi se her da. Den er sikkert noe... Jeg husker ikke. Jeg skulle en fram, eller hvordan er noe som har kommet så lenge. Nei, det husker jeg ikke. Jeg tror min blir helt gjerne. Ja, jeg tror min blir så veldig mye bedre, ass. Det tror jeg ikke. Åh, herregud, ok, sånn, der, hva mer skulle det, det må sikkert en sånn, en sånn. Eller et eller annet. Skal jeg virkelig få meg til å huske dere her? Ja, det sier jeg bare. Sånn, der, greit, ja, det må jo være nærme da. Nei, ok. Time is out. Ok, det her kommer til å bli, ok. Min ser helt feil ut. Jeg fikk 80-20% da, så jeg var jo stemme. Ja, 38%. Åh, ok. Nei, altså, nei, sånn, jeg gikk til første runde. Du ryker til første runde, jo. Åh, Jesus. Nei. Ok, ja. Vet du, jeg får bare prøve å fortsette. Jeg skal se om jeg har noe bedre. Glo på deg, da. Ja, du får prøve det. Jeg husker jo ikke hvordan jeg bygde den her nå. Nå glemte jeg jo det helt, men ok. fin runde, bare blir kicket, eller... Jeg har fått det rundt meg, for jeg feilet noe sykt med å bygge det, ja, så det. Huset, eller hva det var for noe. Det var nærme da, men du fikk litt sånn innblikk i hvordan det var. Ja, vi skal prøve på et etterliggende. Vi skal prøve å etterliggne det. Så nå fikk jeg et sånn perfect match, så det betyr det at jeg basically bygde akkurat det samme som de miste. Så nice. Var det It's Tonal som også fikk et perfect match her, så da er jeg egentlig bare sikret på at jeg er videre i neste runde. Så det blir bare flere mindre og mindre spillere etter hvert nå. Så... Ja, fordi de får ikke klare, så da blir de hivet og sånt. Så hva synes du om konseptet? Hva synes du om det? Ja, det er veldig gøy, veldig gøy. Sånn der... Ja, det er liksom, det er superunikt. Det er liksom... Ja, det er veldig artig. Men noen ting kan være vanskelig å huske. Akkurat sånne dumme hus. Ja, det gjør det. Sir. Ok, watermelon. Ok, ja, denne husker jeg. Den må jeg klare å huske. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, herregud. Ok, så jeg tar bare 1... 2, 3, 4, 5, der og der. Tar den her i... Ja, ok, jeg husker den her, vet du. Easy peasy. Ja, det er jo ganske likt meg. Det er, vet du. Herlig. Du sa, den var ikke så veldig vanskelig den der, da. Den var ikke det. Så jeg forventer egentlig at jeg får noen perfect match her nå. Så vi bare girer på å gå til resten runde. Får ikke bare meg som er ute. Ja, vi får ta en match til etterpå. Vi får ta oss og gjøre det. Of course, mate. Kan bare se om jeg klarer å vinne her. Jeg er spent. Så jeg er egentlig litt overrasket selv, altså, for jeg har så dårlig hukommelse. Det er egentlig ekstremt hvor dårlig hukommelse jeg egentlig har, men når det liksom er på sånne enkelte ting, så klarer jeg å huske på det. Men det er liksom, I don't know. Det er bare sånn... Du har jo, jeg ser på deg, det er jo mail da. Ja, den var ikke sånn super vanskelig med her da. Den var ikke det. Where is the milk? Ja, godt spørsmål. Godt spørsmål. Skal du huske den der? Ja. Det er jo ikke noe vanskelig enn det heller, da. Det ser som det er orange kjeks, egentlig. Jeg tror kanskje jeg skulle etterligne det også. Jeg er litt usikker. Where is the milk? Ja, where is the milk? Kanskje det, for du dukker opp i milk, eller opp i melka, så det kan jo. Ja. Det er sant, det. Jeg tar innsiden, jeg. Neida. Det er inside. Hva vi ser nå? Der, 6, 3 blokker igjen, og der. Ja, den er jo ikke så veldig vanskelig enn det her, da. Men en ting som jeg synes er litt dårlig, er at du ikke kan se... Og ovenfra liksom, du kan ikke se ovenfra bygget, så du vet ikke om det skal være ting inni her, eller... Ikke sant. Så det er liksom...
Det er litt sånn dumt, men sånn er det. Vi får se. Time's up, og det var... Fikk altså... Nei, det var ikke jeg. Han ble ikke ferdig. Så resten ble ferdig. Ja, jeg ser bare halvparten i her. Ja, jeg ser bare... Ta det bit av her i kukken der. Ja, det var jeg som var der. Å, han forstått. We're rich. Ok. Ja, han her er ikke nødt for henne. Han her... Nei, han her må jo ha det så mye klar, da. Det må jo det. Der, der og der, sånn. Takk at jeg bruker litt tid, for vi har liksom et halvt minutt på å klare alt sammen. Ja. Vi har det, da... så... Ja, burde gå det. Oi, shit, helluder. 1, 2, der, der, der. Der, der. Dun, dun, dun. Der. Hva mangler nå? Der og der, og så en inn her, ja. Der, ja. Herlig. Perfect boot in the 23 seconds. Nice. Hva er det som... Skal vi se om jeg klarer det? 4, 3, 2, 1. Åh, klem deg, klem deg, klem deg. Jeg klarer det akkurat ikke. Åh. Åh, jeg er nærme. Nei, nei. Dem er nærme. Hvem er det som ikke er skvart? Hva er poeng her? Er det ikke sant? Åh. Åh, hva spiller han? Hvor mange spiller han? 3 spiller han nå. Åh, det her er spennende. Åh, jeg liker å se på åsikten. Det blir sånn skikkelig spenningsmusikk i bakgrunnen bare. Don't get lost. Jeg vet ikke, jeg tror kanskje jeg blir lost på den her. Ikke gå deg vild i det greiene der. Åh, Jesus. Ok, ok, vent da. Chest og cobweb. Cobweb og chest. 1, 2, 1, 2, 3, var det 3? Ja, må være 3. Det var sånn... Sånn. Ja, det var sånn, ja. Der. To opp. Og sånn andre skal sikkert her også. Og sånn på. Der vet du. Ja da, ja da. Dette går bra. Dette går bra. Så det synger etter. Perfect match. 9, 8, 7. Party Rocket trodde jeg ble ferdig. Hva med andre fyren? Han blir heller ikke ferdig. Jeg tror kanskje at jeg ligger ganske bra han her nå. Det er to spreder nå, det er noe! Hvem blir hivet ut? Hvem blir hivet ut? Tror du det er Party Rocker? Tror du det? Åh, Party Rocker. Party Rocker, jeg tror... Ja. Ja, hva får du se? Åh, ja, nå var han, ja! Åh, nå er ikke... Åh, nå er det bare... Nå begynner det å bli spennende her. Nå begynner det å bli... Er det bare deg og noen? Ja, nå er bare meg og Wildcat. Nå er det Nightlight. Den her er jo lett, da! Ok, 1, 2, 3. Ja, han her kan ikke være noe utfordrende. Ok. Lille tigeren borte da. 1. Der. 1, 2, 3. Dette blir spennende for den som vinner. Jeg er bare mest spennende på om jeg klarer å liksom fullføre det. Ja. Skal vi se her nå. Sånn, vi bare går ut, og så må vi ut en gang til. Nå husker jeg meg ikke ut her på den her da. Men... Det var oi. Skal vi se. Sånn. Nei, ok, det var ikke sånn der. Å, nå er 10 sekunder igjen. Oi, shit. Nei, søren nå. Dette går ikke, dette går ikke. Jeg tuller, jeg tuller. Dette går ikke, dette går ikke. Det går ikke! Den skal sånn her, den skal sånn her, skal den. Jeg fucker shit over, vet du, så du er litt sånn... Å nei. Å, men jeg tror faktisk jeg kom bedre, da. Altså, jeg fucker shit over, så jeg vet ikke hvordan det... Ja, du kom jo bedre enn han, sånn. Ja, jeg gjorde det. 62%. Han har en blokk der, liksom. Ja, ja, gud, det er så bra! Det er så bra! Dritbra! Det er så bra! Å, så herlig. Å, så kult. Så kult. Så herlig. Vet du, vi tar en ny match, vi. Vi tar og gjør det, så får vi forhåpentligvis å prøve... Så får du også lov til å vinne i dusjen. Ja, kanskje det. Vi får gjøre det. Bare vent til lommen der. 3, 2, 1, og der starter vi. Å, herlig, da vent tilbake. Nå. 5, 4, 3, 2, 1, og der starter vi, vet du. Ok, Fortress Spawner, den her må du jo klare, da. Bygge den sånn, bygge den i midten. 1, 2, 1, 2, 3, ok, den her klarer du, vet du, ettersen. Da er jeg bare bygge... 2, ja, den her er lett match, da. Den her er lett match for begge oss to. 2, der, sånn, fences rundt. Spawneren mitt da, og en blaze oppe her. Herlig. Skal vi se, får du til? Det var feil, det var feil, det var feil, det var feil, vent da. Skal den, og så skal det den. Det var to blokk smut, to blokk smut. Ut? Ja, liksom på typen. To blokk, to ut, og så finnes det oppe der igjen. Det er ikke, det er ikke. Nei, ok, det er ikke den. Ja, det er sånn jeg ser. Ja, jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det. Skal ha sånn. Åh, 80%! 80%? Ja, fikk du det? Ja, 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 ja! Rooked!
Den her ser vanskelig ut. Den her ser faktisk ganske vanskelig ut. Det gjør den. Ok, tre. Ok, greit. 1, 2, 3, 4. Ok, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 3, 4. Så husker vi ikke jeg om... Bare fire på en siden? Hæ? Bare, vent da. Sånn. Jeg vet ikke engang hva det her er en gang, ja. Nei, ikke heller, altså. I have no clue what this is. I have no clue what is this. Mhm. What you saying? Jeg fikk perfect match på nå, så det var bra. Det var herlig. Jeg vet ikke hva Rook det er. Hva er det for noe? Jeg har ikke pæl selv, altså. Ok, det, ja, det gjør det bra. Så, ja, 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 herlig. Jeg, altså, jeg, ok. Vi time's up. Jeg tror jeg fikk hoppet bedre enn andre her, det! Ja, det ser sånn ut. Åh, ja, ja, herlig. Ja, ja, 80% ja, igjen! Det går bra. Åh, ja. Du kjenner lenger nå. Du kjenner lenger nå. Så bra. Så bra. Nå har du begynt å få tenke på, vet du. Åh, nei. Den her er enkel. Det er bare putte på. Ja, ja, ja. Tre hver side. Ja, sånn her. Den her klarer du ikke. Ja, så den i midten. Ja, ja. Prøv å få perfect match på den her, da. At du prøver å få alt riktig. Prøv i hvert fall. Jeg vil se her nå. Plasser du til der. Opp, opp, opp. Wop, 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 wop. Det er betyr. For så er den ikke så veldig sånn vanskelig den her. Du har god tippe, du har det. På der da, og så tar du siste en. En, to, der, og der. Der ja, herlig. Yeah! The guardian is impressed. Go in, the guardian is impressed. Nå har vi jo green ring igjen. Den kan vi. Den her er jo bare, ja, du bare bygger den på den her. Den kan vi. Den der, den så jeg i sted, så det er jo... Da kan den. Og syv, så kan jeg den. Jeg rød på hver side. Yeah. Bop. Tre, en, to. Sånn vet du, herlig. Dodaxil får også perfect match. Lost Day Dreamer har perfect match. Kom igjen, du klarer den der. En, nei! Det var noe nesten. Nesten. Ja, 93%! Ja. Jeg tror ikke du vet, du, det er der. Nei! Nei, ok, ja. For de andre fikk perfect match av alle andre. Men det var nesten. Det var nesten. Tranquil Dessert. Ok, skal jeg klare å huske på det her? Det her, det her. Ok, Fern, Kaktus. Selvfølgelig er lett den da, på noen hver side. Fern og Kaktus. Ok, der, Fern og Kaktus. Der. Nei, kaktusen skulle lære skuttene. Jeg husker ikke. Ok, før den skulle der i hvert fall, det vet jeg. Sånn, der. En. Ok, det her er feil. Det her er feil, jeg lover. Jeg går ikke videre på den her, altså. Nå, jeg går ut. Jeg kan ikke. Got perfect bull allerede. Hva er det dem gjør da? What? Nei, jeg går ikke, ass. Det her går ikke. Jeg er død. Ja, du er så død, ja. Jeg er død, ja. 3, 2, 1. Ja, men søren, nei! Åh, alle sammen fikk liksom ut av meg, det var... Åh, jeg husker ikke det der, jeg er så dårlig til å huske ting. Ja. Åh, bare 23%. Alle andre fikk ikke sånn... Nei, det var elmated. No, why? Right. Så da er vi i alle fall tilbake. Ja. Da er vi i alle fall tilbake. Vi skal prøve å komme oss lenger her. Long road. Wow. Den her klarer vi da. Den her klarer vi. Sånn. Den, ja. Den her kan jeg ikke ta på. Den her kan jeg ikke ryke på. Nei. Det går ikke, ass. Det går ikke. To knapper. Ok, jeg har sikkert to bak her, da. Vi har et halvt minutt på oss, da. Så vi, jeg tror vi har akkurat nok på tid til å gjøre det her. Ja, til å gjøre det her, ja. Sånn, 10 slabs igjen. Der vet du, herlig. Fikk jeg perfect match på den. Klarer du også, eller? Nei, jeg klarer veien, men... Ikke den siste lille delen. 2, 1, button. Nei, akkurat!
Nesten. Det kommer til å gå ut. 100%? Er du sikker? Nei, du vet ikke. Ok. Ja, den ene hadde jo aksent. Nei. Homeward Enderman. Ok, problemet her er egentlig hvor Enderman skal stå. Der. Og der. Og der. Der. Der og der, tror jeg. Nei, det skal han ikke. Hvis det her er midten da, så lager jeg en ring her. Hvis det står der, så skal han 1, 2, 3. Nei. Nei. Sånn. Nei, perfect pull allerede. Hæ? Jeg vet ikke jeg, altså hva... Den står her, eller? Jeg må plasse en enderman for den, kanskje. Jeg husker ikke hvor enderman skal stå. Åja, nei, kanskje, jeg tror kanskje jeg plasserte riktig. Der, vet du, der klarte jeg. Jeg plasserte den. Jeg vet ikke om jeg klarte det, men vi får se. Siste fel. Nei, den skal en til høyre, ut til høyre, ja, så skal han. Ok. Nei, kanskje ikke. Litt husker. Jeg vet ikke. Tror kanskje du er bedre enn Beatsock, jeg er litt husker. Ja. Ja, du får se, du gjorde det. Hvor mye fikk du egentlig for prosent? Greit, jeg ser. Gud, hva. Ok, Floorpotten, her er ikke noe slik. Men problemet er at jeg ser ikke oppi. Jeg ser ikke opp, er den oppi, eller er det ikke oppi? Det er som problemet. Skal vi se, ok. Hvem er det dørt? Det er sikkert noen, ja, det er sikkert noen dørt oppi her, egentlig. Kan være, jeg er ikke sikker. Veldig usikker jeg også. Kanskje, ja, ok, jeg skal fylle inn det i midten, sånn. Fylle av det her. Ja, ok. Ok, greit, jeg har noe. Nei, jeg mangler én. Jeg mangler én. Ok, det må være den her, nå. Sånn, der. Ja, ja. Det skal være et hull i midten, skal jeg. Hull i midten? Ja, hull i midten på floorpotten. Ja, jeg så det nå. Ja. Kom igjen. Nei, du ble akkurat ikke. Nei, fader! Du ble akkurat ikke, men du gjorde for... Musa bøgget seg opp, jeg kunne ikke gjøre noe. Du gjorde... Den bøgget seg opp, jeg kunne ikke røre på noe. Du gjorde mye bedre enn andre, han fellet sinnssykt mye. Ok, colors. Jeg kunne ikke scrolle, den ville ikke la meg scrolle. Ok, den her er vanskelig. Blå, rød, oransje. Jeg klarer ikke å huske på den her. Blå, rød, oransje. Nei, jeg kan ikke huske heller, fy søren. Rød, oransje, gul. Vet du, jeg klarer ikke å huske på den her, jeg har... Det klarer ikke jeg, det her er... Altså... Ja, det her er for vanskelig for min del. Garantert. Jeg får prøve i hvert fall, da. Ja, herregud. Jeg vet ikke hva, skal vi se. Gul, så ikke der da, han skal oransje her, sånn, der. Men hva skal etter gul da? Jeg vet ikke. Jeg vil lage noe. Gul, ok, jeg prøver i alle fall å ta den her, sånn. Can't build inside your area. Nei, det her går ikke, ass. Nei, jeg vet ikke, jeg bare prøvde på en helt random her, ass. Det her går ikke. Times up. Det går ikke. Times up. Jeg prøvde i alle fall da, men, ok, får se. Håper jeg, for det er 64. Jeg skulle ha null, jeg bomba helt! Nei! Jeg bomba helt! Nei! Det var ikke så lett å huske den greia. Nei, det der er vanskelig, ass. Det er farlig. På den lille korte tida vi har for å se på fargene der, så har vi tida. Det var vanskelig. Oh, Jesus. Ok, den her er jo enkel da. Den her er enkel. Ja, den er jo. Så kommer det selvfølgelig enkle hver gang. Vanskeligste, så kommer det enkleste. Enkleste. Ja, det er altså. Her er helt... 1, 2, 3. Det er vet du. Sånn. Men vi kom oss langt da, begge to, liksom. Ja, vi kom oss langt. Så det er supert. Kanskje han kompisen din, Darkon her, han er slitt i rønne. Han har tatt litt langt, skal jeg si. Han ser ikke hva som er feil, tror jeg. Nice. Da er tre sprøy han. Damn, boy. Åh, ja. Masse elementer. Ok. Slapp han. Tre stykker igjen, oh my god. Pretty Premier. Pretty Premier. Ok. Ok. Paramide? Nei. Klarer du å huske det, Fredrik? Men klarer du å huske det her? Ja. Null stress. Null stress, vet du. Null stress. Det som er artigst, jeg husker sikkert ikke heller, vet du. Sånn, der, der, nei, søren nå. Det kan være flere... Perfect pull allerede borte her.
Jeg er ikke så kjapt til å bygge. Badass over here. Badass over here. Ok, der vet du. Herlig. Vi alt, ja, vi alt tre fikk faktisk se. Headphones, come on. Ja, det her er enkelt, ass. Det her er jo bare piece of cake, da. Ja, herregud. A weird time over. Ok. Den er det. Ja, den her er det. Den her er enkelt, ikke. Der. Sånn, og der. Herlig. For den siste, ja, han, nei, han klarer kanskje ikke det. Ja, han har 50 under igjen. Han klarer det. Han har 50 under igjen. Det går, ja, det går bra. Det her er jo... Det går veldig bra. Ugly Steve. Oi, ok, blå lys. Ok, jeg, ok, pixel art er ikke så veldig god på, men jeg tror det er faktisk å klare det. Ok, ja. Nå husker jeg ikke, jeg tatt på klaren og så ut igjen. Nå glemte jeg meg en gang. Det var noen sko og bukser og litt forskjellig. Ja, det var det. Ok, skal vi se. Sånn. Den, skal vi se, den var mitt da. Sånn, hva er riktig da? Sånn og sånn. Og der, og der. Ja, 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 ja. Det gikk bra. Det gikk bra. Og, jeg tror den ene går ut her snart, jeg vet ikke. Har han husket av knappene? Nei, han husket det. Han er nede i bånd. Ja, ok, han husker ikke knapp. Jo, han har det, tror jeg. Han klarte det. Altså, fikk... Ok, men det her er ikke, nei, nå blir det... Det her er jo bare ikke... Blir det bare enklere nå, eller? Det er ikke noen konkurranse her. Blir det bare enklere? Kan bli det. Skal vi se. Der. Der. Oh god. Det er spennende. Vi kan ta en perfect bull allerede. Der vet du. Nå kom du også. Sånn. Jeg var litt usikker på hva som var egentlig øverst der, men... Ja, ok. Ja. Åh, seriøst. Perk Insalot, er noe på toppen her? Ok, det er det. 1, 2, 3, 4. Ok. Jeg har jo ingen anelse på hvordan... den tar takler meg, da. Nei, det var helt random. Den husker ikke jeg. Nei. Bare prøv å bygge en sånn form av det her bortover. Jeg skal gjøre det. Just trying. Jeg husker sånn seriøst ikke i det, i det hele tatt på hvordan den var. Åh, oh, det er litt sånn... Ja, å oh, herregud, 6, 5, 4... Nei, jeg klarer ikke å huske det her, vet du. Nei... 2, 1... Åh, oh, akkurat, jeg klarte det akkurat! Oh. Jeg gjorde sikkert feil, akkurat, sånn. Kom, plass til øynene. Jeg plasserte dem, 1 under. Jeg kunne klart det akkurat. Øynene var plassert 1 for langt ned. Nei! Det var så nærme. Åh, oh. Det var så nærme. Jeg plassert øynene 1 blokk under. Åh, det var nærme. Det var nærme. Vet du, skal vi ta oss av en episode her, eller? Skal vi ta oss og gjøre det? Yes. Yeah. Da må jeg si tusen takk for å stå på videoen her. Ta gjerne og sjekke ut Jottersen. Link er i beskrivelsen til han. Så må jeg gjerne ta oss og legge en like, ta oss og kommenter, ta oss og abonner. Og ta gjerne til å være på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, you name it. Så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Yeah. Ha det bra.